Der er Audrey Hepburn. Jeg heter nå Audny, og så var hun Audrey, vet du. Og når jeg var i England, så klarte ikke de å si navnet mitt. Så da ble det Audrey. Men store forandringer, ja, det er sånn at du kjenner ikke deg igjen ifra da du kom for 45-47 år siden. Det var ikke så mange hus når vi kom da.